Velkommen til det siste hovedtreffet for BMW CCN 2014. Så jeg har ambisjoner om å prøve å kjøre skikkelig løp med den og dra noen bra plasser. Så vi må få noe mer motor. Det 205 hester I motoren. Liksom. Og det bilen veier 800 kilo, det bra det. Men det ikke noe å konkurrere med. Det litt for lite, men vi har begynt her, og så får vi se.